my god. And we're back. Oh my god, dude. Boys are back. Yo. Sant, jeg trodde liksom du var en sånn 21-eller-annen år gammel mann. Men du er tiny. Tiny or a little bitch? You're so teeny. You tiny balls. That's what's up. Så da er vi tilbake igjen. Ny session. Jo. Yep. Hello. Hva er det du har gjort i det siste? You know, I've been killing some bully monks. Killing some bully monks. Fucking up claptrap. Oh, Jesus! Nah, damn it. Fuck. Sorry, jeg fant et ganske kult skin til hodet mitt, men jeg kan ikke bruke det. Jeg ser du driver og skifter. Åja, så du det hodet da? Ja, jeg så det. Det ser jo helt jævlig ut. Det var amazing. Jeg må finne det, en lakker da, ok? Hey, you look better, sånn. Keep it real, yo! Fuck. Nice. Oh god! Det var... Furry ferocious, ok. Dammit, jeg kan ikke komme rundt og se forsiden, jeg får bare se dem fra siden. Ja. Mye bra skins, da. Den var egentlig ganske kul. Har du unlocket alle disse? Jeg vet ikke, jeg synes den er... Det er den cuteste, sånn sett. Ja. Nei, jeg vet ikke om vi... Må man unlocke det? Bare sånn disclaimer, ingen av oss er into tiny girls, så... Hvem sier det? Dette er kawaii, liksom. Dette er kawaii, dette er Japan, så, you know. Vet ikke hva du sa? Hva? I don't even want to know. I'm already like a mile away from you right now. Won't touch. Jeg bare ser i himmelen så kommer det en sånn jækla politibil og tar deg vekk liksom. Men hvis Axel går silent nå så er det på det politiet kommer to ganger. Alright. Jeg bare løper ut og så småkiller litt beaches sånn. Mens jeg venter på deg. Dude, ikke noe sånn nå, faen. Ja, men jeg er trigger, hopper. Nei, nei. Jeg er trigger. Du må vente. Nå er det jeg som dro å se på customization så shit. Det kommer til å bli en dritinteressant episode, by the way. Alright, we're done, så jeg kommer ikke til å gjøre en dritt med karakteren min. Greit. Men for real, bro. Ja, bro. No shit i det siste, eller? Tell me about your life. My life is Warhammer. Warhammer? Ja, yeah, that's it. Jeg har liksom modellert dudes. That's it. Ja. By the way, hvis noen lurer på hvorfor footage mitt ser jævlig mye bedre ut akkurat nå, så var det fordi jeg fant ut at... Ja, Axel tenkte at... Axel tenkte at han kunne spille på shitty oppløsninger, at det ja, ikke hadde noe å si. Åh, oh, fuck meg! Jeg tenkte at shitty oppløsning, det må være greit. Også... det var et helvete å treppe dem med sniperen. Ja, men i hvert fall, så nå har jeg fiksa det, nå ser det jo så jævlig mye bedre ut. Ja, så nå går det an å... Nå kan vi faktisk spille det som spiller. Ja, det er det. Og legge ut kanten. Critical! Boy! Get some! Yeah, boy! Åh, dude. Fuck you! Ok. Ja, han var ikke nærme nok. Hvordan er det du står? Hva er det du holder på med? Det kan slå jeg også. Bitch. Hell! Oh god! Fuck you! Åja, det står jeg. Du var i tennene siden av deg også. Fader, jeg stokker litt deg, for jeg slår den en gang. Så tenkte jeg det skulle ta litt tid før han eksploderte. Her er sniperarmen, by the way. Yay. Skal vi se. Men så, ja, nå er det i hvert fall fiksa fra min side, da, med oppløsning og i det hele tatt. Så beklager for alt stresset og frustrasjonen det har skapt, men...
Og hvis vi har masse comments på det, og at oppdager dere så shit og alt sånt, blame Axel. Nei, faen. Ikke ta min skjerm på den der. Nei, ok. Nei, ja. Except I just did, so, you know. Yeah, boy! Skjer noe spennende hos deg, da? Jeg har jo forsovet ikke gjort veldig mye spennende. Nei. Det er egentlig dette her, altså dette dere ser nå, det er det vi gjør. That's it. Sånn, det var... Du, når de er bak meg, så kan du godt si ifra. Ja, nei, jeg visste ikke at du var her oppe. Jeg lever her, this is my house. Ja, nei, jeg så liksom ikke at du var her oppe før du sto der og slo på dem. Nei, men... Skulle jeg si, ja. Det var liksom ikke sånn... Jo, det, altså det er det vi driver med da, på fritida, egentlig. Det er dette her. Skal vi se. Mm. Der har du revolver, blant annet. Ja, jeg... Den skal jeg ha. Din satt! Jeg skulle... Ja, men det var en pistol! Det så ut som en revolver. Ok, ja, men den... Din jæv... Helper deg! Ok. You better drop one of them guns, girls, or kill your fucking family! Vent litt, da. Son of a bitch. Don't get your penis all in a bunch, skal jeg tror det er en måte også... Men hvordan er det du ser om det er en revolver eller ikke? Ja, ok, nå ser jeg det. Ja, den er en revolver, så den skal du få. Hvordan dropper jeg den, da? Nei, vi må trade. Hvordan gjør man det? Kan du ikke bare droppe den, forresten? Nei, jeg vet ikke hvordan man trader. Jeg husker ikke hvordan man... Kan man... Du spør så vanskelig. Gi meg 2 minutter, skal jeg ta så gå inn og så bare se hvordan vi trader. Nei, jeg får ikke droppa den. Jo, vent litt da. Jo, her. Sånn. Sorry. Dropp. Sånn. Kjøster, trade items. X. Så da vet vi det neste gang. Ja. Nå er jeg droppa nå, i hvert fall. Damn! Det var jo den shit... Nei, ok. Jeg må... Han var grei. Men hvordan var accuracyen på denne andre... De andre pistolene? Var det noe... Det var pistoler. Ja. Det var ikke revolvere. Ok. Denne her, hadde skåp i alle fall. Lay your dirty fucking paws off that shit, yo. As I was saying... vi... Det er vel dette her vi driver med, sånn stort sett, egentlig. Det er Day of Warhammer. Oh, by the way... Oh god! 2 granater her. Jesus, du dæven! Hey, challenge me. Duel me now. Duel me now! No. Men skal vi... Ja, skal vi bare gå rett på den her, eller? Ja, skal vi ikke da? Vi får bare gjøre det, da. Kommer vi til å gjøre noen sidequests og sånt? Ja... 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 Litt? Ja, det er morsomt. Ok, cutscene. Ja, vi skal slåss mot... Boom, boom. And his brother, Beam. Bjorn fell on his head when he was tiny. Så det funker ikke. Oh, god damn! Hva skjer da? Nei, det var... Explosions. Give me money! Så det føles ikke som... Nei, helvete! Help me! Fuck, er det du driver med? Egen head! Jeg ser det! Ja, men... Jeg kommer! Slapp av! Hvorfor skulle du stå her, da? You know... Dude er... Axel? Ja? Som... den bad lifesaver. Du er en shitty co-op player. Wow, ok. Jeg prøvde å teame opp, men han hoppte på meg, og jeg valgte solo han, så you know. Teamwork! Teamwork! Ah, du... Yay! Ah, der var du, ja. Ja, der var jeg. Jeg hadde tenkt å løpe bort og redde deg, men jeg...
Jeg reser akkurat når du dæver. I alle fall det er det jeg forteller folk hvis du spør meg hvorfor reser du ikke Aksel? Fordi jeg dinker, fuck. Nei, fordi jeg nettopp spawner. OMB! Jesus! Han duden med kanonen, som gir helvete så mye damage. Åh, vent litt nå! Fuck! Hva du gjør? Nei, jeg hoppet ned i stedet for å gå over du da. Hei, vil du være med på action, eller? Ja, jeg tenkte så. Jeg må bare komme meg dit. Begynn med det. Vi levela. Au, helvete. Vi i level 5. Hei, har du lyst på en grenade, Matt? What? Har du lyst på en grenade, Matt? Grenade, Matt? Grenade, Matt? Kan du sikkert ta en grenade, Matt? Hei. Ta han her med duden først. Åh, saken. Whee! Har du tatt byen? Ja. Nei. Åh, kom an, den traf. Hva? Åh, ja. Weakness. Big Bertha, yo. What? Det er det gunnen hans heter. Ja. Ah, oh, come on. Sånn, herregud. Oh god. Det var en god idé. Tror du da? Ja, gunnen er nede i hvert fall. Nå er det boom. Oi. Hva er han da? Hva er det han? Oh god. Sjokken. Hvorfor? Sånn da. Kan du, Åh, come on! Åh, jeg merker hvor lenge siden det faktisk er jeg har spilt ordentlig FPS-spill. Jeg har så shit i aim. Herregud, så shit i. Altså, valgte du å gå for sniperen? Ja, det er det da! Åh, fuck off! Du har to dudes på akting som spiller. Ja, jeg vet det. Det driter ut her. Au, helvete da! Oi, faen. Var det en... ...kravant, eller? Oh, dudes! BAM! Den mest accurate shotgun ever. Uh-oh. Så sa jeg, boy! Du, jeg skal bare levela, jeg, så... Du fikser det, sant? Ja, jeg tok det. Åh, gjorde du? Jeg tok det. Og voice actor på dette spillet må være noe av det beste som finnes. Hva for noe? Og voice actor på dette spillet må være noe av det kuleste som finnes. Nyeh! Så... Ok, vi greide i hvert fall å ta... Yeah! Boom Boom og Beam. Beam Lame og Beam Lame. Men... That's it for today. Jo. Yeah. Så da tenker jeg vi bare si... I morgen da. See y'all. Morgen da!